Hei. dette skjer litt sånn ut å drikke burn veldig mye. Ikke drikke så mye, så mye som jeg kan. Jeg har kjøpt jævlig mange. Jeg tror jeg drikker bare en om dagen, men jeg liker vel. Liksom, du bør ikke gjøre det. Fordi, liksom, det står jo på pakken at drikker man alt for mye av det, så kan man faktisk få hjertestans. Fordi at det er så jævlig mye sukker. 73% av disse voksne er sukker. Ja. Ja, for å tenke at hvis dere skal gjøre på det, så drikker dere i hvert fall bare en uke. Lørdag, for eksempel. Eller hvis du har sånn hardt trening, sant? Da er det kanskje også greit å drikke det for å få styrke noe. Jeg blir jo ikke speedere da, av en annen grunn. Jeg er ikke av peiling, hvorfor? Men, ja. Ja. Som dere hører, så er det på sånn her med TV, Cody og Shakira. Ærlig tidlig. Men, ja, det var bare det, og lykke til, husk, ikke drikk for mye. Jeg har 4 til i skuffen min. Altså var det 3. Jo, 3 til. Smart drukke, burn igjen hele uke. En av dagen. Kjempesmart her. Ja, da ses vi til neste video da. Og, forresten, en annen gang, jeg prøvde å lage sånn video med kamera, men en annen grunn fikk jeg ikke til da, men det kommer til å komme sånn ordentlig, ikke bare sånn rett foran PC-en og direkte inn uten noe sånn der, da er det mer sånn der tekst og alt sånt der, for jeg må bare sende det direkte inn på YouTube, ja, men ja, da, da sier vel jeg bare, lykke til. Husk, burde man ikke bra. Sliger.